er en lun junikveld i Stavanger i 1974. Det norske U23-landslaget har nettopp spilt uavgjort mot Nederland, og spillerne er fornøyde. Vi tapte ikke! Juhu! Schmerlaps! Gater verdamme! Neuken in de koiken! Dette skal feires med et velfortjent bad i Stavanger badehall. Noen av guttene går rett i bassenget, mens lagets staute midtstopper Åge Hareide velger å varme seg litt i bastua først. De andre spillerne er godt i gang med lek og moro, med Svein Matta Mathisen i spissen. Kall meg bare Madda! En skøyer allerede den gangen. Åge har blitt god og svett i bastua og er klar for å avkjøle seg. Jeg må ikke glemme nøkken. Godt tenkt, Åge. Unge Hareide er ivrig og roper ut til alle som vil høre. Her er gutta! Og først nå oppdager Åge og alle andre i bassenget at han står splitter naken, kun iført en nøkkel. Og sånt blir jo lagt merke til. Du har glemt badebuksa! Badegjestene er skrekkslagne. For en gris! Hjelp! Enkelte prøver til og med å komme seg fortest mulig opp av bassenget. Hjelp! Hjelp! Stakkars Åge blir sprutrød. Det var ikke meningen. Og beiner tilbake til garderoben mens lagkameratene storkoser seg. Etter dette har Åge alltid passet på at klærne sitter på plass.